meter bort till hörnet och kampen är officiellt igång. Mål varandra upp och ned. Och det här är en skicklig styrketest. Vem klarar att välta den andra? De står ganska stilt mitt i ringen. De positionerar sig och det är Björn som får hanneball i reipan. Men han klarar snudde och ger slag i magen. Och ett knä. Okej. Björn reverserar. Hanneball hålls igen där och undgår den close line som Björn drev och förberedde. Han är ny lockup där och nu är det headlock på gång från Hanneball. Björn svarar med albu i magen till Hanneball. Och bremsar där. Han slipper inte. Och där håller han tag i skägget. Här tar man tag i det man kan. Och där har ju Björn en liten ulempe med att han går långt hår och långt skägg. Ja då, jag har fortsatt inte lov till att dra i noe av det. Nej, och där är en advarsel till dig. Det är för biting, beit Björn Hanneball där. Ja, här är det... Ja, det var biting i fingret. Ja, det är ufint. Ja, det är ju kampen med stärkest där, inte bite, men... Det finns nog av tungvektsmästare som har bit för Mike Tyson. Oj, oj, oj. Detta är en position Hanneball liker att sätta motståndaren sin i. Reversering där på gång och in i hjörn. Och ut i avdelingen han. Och Björn var ju på väg in där och han såg ju inte Hanneball som sköt ut som ett projektil. Och löper rätt på. Den kom nog överraskande på dig Björn Sem. Hanneball ger Björn minuten att komma upp igen. Vad publikum roper nu. Och han lyfter ju upp Björn Sem som han skulle ha varit ett nyfött barn och kastar den tillbaka igen. Det är inte sånt du ska behandla nyfödda barn, Hervold. Nej, nej. Hanneball har... Ja, det har varit för enkelt nu alltså. Jag tänkte, är det... Har han segern i box allerede? Nej, det kan inte gå. Björn är svimmel och satt ut. Han fick mycket däng på en gång. Och bara fortsätter från Hanneball där. Hanneball må bara fortsätta hålla Björn nede. Och ett skickligt slag där. Hanneball brukar hela kroppen på att planta Björn Sem i matta. Och hör på publikum, det här älskar den. Det här är ju helt fantastiskt. Det är Hanneball som får chanten nu. Björn är bäst där och så hör ute i publikum. Ja, men nu må Björn ta sån här eller så är krona Hanneballs. Ja, krona så för det att det är upp till Björn och faktiskt bevisa det att han är bäst. Det är Hanneball som är oj oj oj. Oj oj oj. Där var det Hanneball sin tur till att bli överraskad av en framåtstormande Björn Sem. Vi är på två bara. Ja. Där tror jag Marcus Lex var förberedd på oss att sitta tre, men... Och där, och han är i en farlig position där, och han var ut av stand att försvara sig. Nu har Björn fått nok. Ja, definitivt. Han mistade den ena albubeskytten sin nu. Eller den har skridit ner. Den har skridit ner. Han har glömt att tejpa den. Det hade bara blivit för enkelt. Oj, oj. To the face. Det är när byt möter face eller som är face som tappar. Det är dessvärre sån också. 150 kilo elbow drop och en till. Och en tredje. Han har måste gå ut och ribba en av det som är hos Hanneball. Ligger fortsatt inte flat i matta alltså att han tåler detta är helt otroligt. Lyskestrecken till Björn. Ja, den har vi sett för och den gör ont varje gång. Den har ju varit utsatt för också. Det är ju förfärligt effektiv för att hålla motståndaren på matta då, sätta ut benen hans. Och en rana från Björn. Och Hanneball helt ut av ringen. Har du sett en så stor man bevege sig så graciöst? Det har jag inte sett på maken. Det är Björn Sem som gör detta. Det är många år och många kilo sedan Björn Sem har ranat maken.
Hvis du kan verbe det. Ja, jeg vet ikke om det mulig sånn. Her en med hammer i ryggen, og kampen har nå gått på utsiden av ut til publikum. Og hvor skal Bjørn nå? Og han nærmeste Anneball som prøver å stikke av, men dette går ikke. Det ikke denne veien her kampen går. Inn i ringen begge to, og inn i døra. Inn i døra med Anneball faktisk. Og der står det krykke, tror jeg, i tilfelle noen trenger det. Og her kommer det bakfra. Og slår ned Bjørn. Nå må ikke passe på at han ikke blir telt ut her. Nei, vi vil ha en ordentlig avgjørelse på dette her altså. Hangball fører Bjørn tilbake igjen inn i ringen. Nei, det ikke inn, ingen der inn i publikum faktisk. Dette har Hannibal gjort før. Setter Bjørn sem på en stol og ber folk om å holde han fast. Ja, men der, nei da, det går ikke, det ligger ingen under Bjørn nå. Bjørn sem vinner alltid over en stol. Sånn er det bare. Og de har vært lenge utenfor ringen nå. Ja, jeg tror Markus Leks må ha sett mellom. Nei, men jeg tror Hannibal gikk inn. Suplex på utsiden, og det rett i betonggolvet til Bjørn Sem. Nei og nei. Oi. Bjørn Sem, dette håper jeg ikke du må oppleve flere ganger. Dette er jo bare helt vanvittig. Hva er det sprekka i golvet der før suplex? Litt altså, dette må jo han forkorte livet til Bjørn Sem med år. Altså dette her jo ikke, altså, har du noensinne blitt slengt på betongen i, altså du har gått mange kamper. Har dette skjedd deg? Det har ikke skjedd med, heldigvis. Nei, og det er derfor jeg tror du her i dag. Ja. Om du skjønner, ja. Bjørn Sem også. Allikevel så klarer han å komme seg inn i ringen. Dette her helt vanvittig. Og nå der drar han strappa ned. Da det på tide å få fram det tunge skytset til Hannibal. Og han har, se altså, på den rismusmann. Hvis du tenker over, det er ikke lenge siden han nettopp plantet trynet sitt inn i en ståldør, og Bjørn Sem fikk most hele ryggen ned i betongen. Og likevel fortsetter begge disse voldsomme mennene. Og det Hannibal som har styring nå. Jeg ser Hannibal er sliten, og han tar seg til hodet. Panter noen solide skulder der inn magen til Bjørn. Oh. Og der tror jeg mistet pusten, der setter den seg ned. Og det skal du aldri gjøre når du har Hannibal mot deg, for da vet du hva som kommer. Det her en forferdelig dårlig posisjon å være, Bjørn. Skudd kommer. Klart på kanonkule. Nei, det var Bjørn. Bjørn flytter seg. Åh, Hannibal trodde Bjørn var ned for telling, men Bjørn flytter seg. Skal vi se Bjørn med en frog splash? Bjørn fjerner faktisk albuebeskytterne nå. Skal han gi en albu fra topprepet nå? Nei! Ja, det var for trekt. Nei, han klarte å justere inn hva han skulle gjøre. Jeg tror ikke det han skulle gjøre, men Bjørn er så rutinert at Han så det og måtte bare hoppe på. Ja. Men altså, det funker jo der også. Definitivt. Så jeg har sett en frog splash fra Bjørn Sem fra topprepet tidligere, og det, altså, jeg skjønner ikke, det er jo ikke menneskelig mulig å reise seg etter dette her. Men begge to går altså fortsatt Full fart. Vi ser at de svimler litt rann, og de sjangler litt rann mer når de går begge to. Men begge to holder da faktisk ut. Senton! Og han ligger og prøver å slå Bjørn Sem. Det var ikke mye kraft i dem. Det var helt hoppløst, men tydelig tegn på at han gir seg ikke. Neida. Og nå kan det se ut som en powerbomb er på gang. Ja, det er en powerbomb. Det må vel være siste. Der tar Bjørn. Stikke to. Nei! Sprelle ut. Sparkes ut. Denne kampen fortsetter. Og nå er det Hannibal som ropes ute i publikum. De setter helt sikkert pris på den utrolige måten Hannibal klarer å kjempe sin igjen i kampen på.
Är det ballskalle? Markus Leksø. Nej, Björn. Björn. Fy. Det är ballskalle. Markus Leksø har blivit. Har blivit distraherad av en fan. Det är otroligt rutinerat, Markus. Ja, med Pelle då. Nej då. Det var två. Kanske han har blivit sus. Det hade nog varit en lurevalge, men se på ansiktsuttrycket till Hannibal så tvivlar jag väl egentligen på det. Det var ett skickligt svik. Uff. In i hörnet igen. Och över i andra. Björn brukar Hannibal som en docka nu. Hannibal ser ut som han är lite grann förvirrad. Snurrer väl runt i skallen där akkurat nu. En avalanche till där för Björn. Massiv man som kommer rätt på det där alltså. Det är två personer du inte har lyst att komma emellan också. Åh, ett spear! Det kom ett spear från hörnet. Det må være det siste som kommer fra Hannibal, altså. Det må være, altså han hentet, hvor han hentet det der fra det andre. Se på Bjørn, han bryr seg i smerte, han har så vondt, og Hannibal har det ikke mye bedre. Dette er jo helt, helt vanvittig, begge to ligger nå på matta. Er det ingen som går for pin? Det kan være over nå hvis du går for en pin nå, førstemann til pin nå. Der ser du at Markus der har teltet dem ut. Hvis ingen av dem klarer å komme seg bein igjen til en teltet tid, så er det faktisk gode. Ja, men vi vil ikke se noe at seier på dette her, altså. Og de braser på hverandre. Begge går ned i matta nok en gang. Dobbel klausland der. Ligger Bjørn opp på Hannibal. Jeg er litt ganske set om vinkelen her. Ja, men det gjelder uansett, ikke fordi at Hannibal har beina over repet. Ja, nei, det gikk nesten ut av ringen. Han klarer ikke å rulle opp, han bare ruller bort. Ok, gang telles det. En av dem må reise seg før Markus kommer til 10. Ja, han er på vei opp. Markus avbrøst tellingen. Hannibal er på beina. Bjørn er på beina, men litt for sent. Spinebuster. Og Hannibal har ikke nok igjen for å fortsette. Det tar for lang tid for å gjøre. Det tar for lang tid, og det er for halvhjertet. Vi mener det vel, Hannibal. Vi mener det vel. Men her skal du... Uff. Jeg er helt sikker på at når han ser det selv, så er han helt enig at det her gikk på peik. Men har du ikke kreftet til det, så er det lite du kan gjøre. Det er definitivt mye lettere for oss som bare sitter og ser på. Jeg hadde ikke overlevd 10 sekunder i denne kampen her engang. Og jeg er helt fascinert av at begge to fortsatt gir absolutt alt. Og der er Bjørn Sem på vei ut av ringen etter en klodstein over topprette. Hva skal skje nå? Hannibal ber publikum må flytte seg. Dette har vi sett et fåtal ganger før. Nei, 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 du kan ikke mene dette, du kan ikke mene dette. Jo! Twisting plansja fra Hannibal, og han veip. Begge to ligger nå på betongen her i kanonhallen. Denne hallen hvor russiske straffanger måtte lage kanoner i krigen til de døde. Tyskerne var harde, men disse to karene her kan faktisk måle seg. For hardere enn dette har jeg ikke sett. To menn rett i betongen fra 2 meters høyde. Bra Hannibal. Der hadde han blitt piska hvis han hadde slått. Ja, hvis Hannibal hadde brukt stolen der, så hadde kampen blitt avgjort og gått i Bjørns favør. Så bra. Skjønner hva du tenkte på, men godt at du klarte å ombestemme deg der. Jeg vil se en vinner i denne kampen her. Vi må få en avgjørelse. Rett høyre der, og Bjørn blir så vidt holdt oppe av vaktmannskapet. Denne kampen må gå tilbake henne i ringen. Det må avgjøres i ringen. Åh, begge to er nok en gang nede i betongen. Ja, men Hannibal må jo ha fått hodet opp i trappa. Det så virkelig sånn ut. En drop toe hold der, rett i stålet. Markus Leksø er nå på utsiden av ringen. Han også vet ikke hva han skal gjøre. Ja, det ser ut som han teller lenger. Strengt tatt så skal du telle her, Markus. Du skal telle.
denne kampen kan bare gjøres avgjøres inn I ringen og der det merker der fiskebeinsmønster I panna på Hannibal igjen etter å ha møtt denne trappa kampen på vei inn I ringen igjen dette kan være siste som skjer Bjørn Sem får Hannibal skulderen ned I matta nå tid I tid Nå bør alle muligheter være her. Bjørn Sem smiler. Det ser ikke ut som om Hannibal vet helt hvor han eller hvem han eller hvorfor han Og Bjørn på toppen igjen, skal vi få se den folksplashen vi snakket om I stedet. Nei, det går ikke det nå, for nå Hannibal på beina. Nei, det går sagt det her også Bjørn, for Hannibal på. Ja. Og Hannibal følger opp med et slag I magen. Dette en særdeles dårlig posisjon å være. Det Samoan drop fra toppen på serien. Dette her, dette skjer ikke. En super Samoan drop der fra Hannibal. Begge gutta nå totalt slått ut. Hvis vi ser nesa til Hannibal. Har også fått seg en smell. Det renner noe blod fra han. Bjørn Sem har nettopp fått en virkelig hard velkomst I kanvasen. Publikum på Hannibals side. Og Bjørn Sem igjen I en posisjon du aldri bør ligge når du har Hannibal som motstander. Og denne gangen så treffer han. Denne gangen så traff kanonkula midt I tieren. Denne kampen endelig over? Vi skal avgjøre hvem som var sterkest. Men det vanskelig å si på dette punktet her. Fredrik Hannibal gjør tegn til her. Skal prøve å gorilla-presse Bjørn. Jeg tror han signaliserer at han skal gorilla-presse Bjørn bare for å virkelig poengtere at han sterkest. Ikke bare han mest utholdende, han også sterkest. Nei, det går ikke. Og det en hammerstroke. Ja, rett på hodet. Det kanskje litt... Det jo sikkert et kvarter ute I kampen. Det kanskje litt sent å begynne med noen brillepress, Hannibal. Men jeg skjønner hva du tenkte på. Vi skulle jo avgjøre om hvem som var sterkest. Men her, dette har blitt en annen kamp. Dette hvem mest utholdende. Og nå vet jeg ærlig talt ikke hvem jeg skal klare... Jeg vet ingenting hvem av disse to som kommer til å... Powerbomb! Nei! Skriv inn nå! Denne kampen kan gå I alle retninger. Og denne gangen så klarer faktisk Hannibal å løfte. Ja, Samoan drop, men det ikke gorilla press. Nei, det går for Samoan drop. Det en drop. Men igjen, han klarer ikke å dekke Bjørn. Fin demonstrasjon, Hannibal. Men det jo ingenting igjen av deg. Kom igjen nå. Hannibal beveges jo knapt. Ja. Klarer ikke å komme seg opp. Holder seg fortsatt I hodet her. Han har nok fått noen slag, altså, for minnet om at han faktisk fikk et ganske brutalt møte med en stålder for noen minutter siden, og at han fortsatt... Og en ståltrapp, og... Bjørn stål mot hodet, da. Det vinner vel stål der også, ikke det? Og hvor langt har vi kommet? Bjørn klarer opp? De klarer ikke å komme seg opp. Ingen av dem klarer å komme seg opp. Markus teller. Nei, det ti! Markus teller til 10. Det en dobbelt knockout. Mine damer og herrer, etter 1831 sekunder det ingen vinner. Ikke noen populær avgjørelse der, Markus Lex, men en helt korrekt en. Regan jo da at hvis ikke du kommer det opp og kan stå av egen hjelp innen helt til 10, så det knockout. Og Bjørn sto litt på knær, men han måtte bruke tauen til hjelp, og det det ikke nok. Nei, Bjørn var nære der, men det var altså absolutt ikke nok at han klarer å stå nå I det hele tatt. Altså, det her imponerende I seg selv.